Klokken sjé, og nu Uni Holm Johansen til reier vi deje og vike. Om vi gjør det tull i morgen eller om kvelden, så det passer til. Det gjør det feie en arbeidsdag på Sjordøy, alle vikene. Store dæver i vikene fyrer 74 år gamle Julius Poulsen i Klaksvik. Han kan nå vidgjøre seg sjølvan, hjemme ved hus, ved dialyse. God kvöld, velkommen til Sjønvarpstugjentene. En ene fyr byggingen av Glæse Sænka. Jo, Rekalsen, takk fyr. Det med store AHO fyrir formans- og nevndarvelen og i felanen føreskjer sjukrarøktar frøyngar. Fyra kvinner vilja være forskvinna i felanen. Og i alfonten og agenda mars formansvel av skrånne. Verande forskvinnan Olva Uygong støtlar oppatter. Hine velevnene Elisabeth Hjaltalin, Annemi Lund Johansen og Jonger Nilsen. Og i skolan og vid Løkmanabreit har det tidligst tid til at undervise nødvendig flokk i første hjelp. Torsdagen var undervist i hjertemassasjen, men nærmengene får et fullt 12-tumers første hjelper skal. Og vi gjør det til at vi holder til tøtninger mye at nærmengene får kunnlegge til disse tingene, så at de kunne ta det opp inn i sånne situasjoner i målvis løvene, så kunne de være klarere på å hjelpe mennesker som er inne i. Og nærmengene leder vel et. Jeg heldte det godt vi tatt det, og jeg heldte at alle skulle burde haft det. Det nok så nøye å tviste noe åker knappt det er som. Luigindene tja Marine Le Pen at vinna fortsette vel i Fraklandet bedre nå enn de heva verre. Velevne Chataimon konservative François Fillon under ildgrona for at heva gått 4,5 millioner kroner i motre. Han skal heva flott bæge konene og bøtnen om allmenna penger for arbeidet de ikke heva haft. Ta verer annars råkna vi at de bæge Fillon og Le Pen for å kappast i enda omfæren om å være forsøkt i Fraklandet. Je serai candidat à cette élection présidentielle parce que je porte un message politique qui, à mon sens, est le seul qui peut permettre le redressement national. I fem år hever Julius Poulsen ur Klaksvík. Men om man har lød, viser vi en førskan film. Ja, om man har lød, det kommer filmeren Luto, skulle jeg säga, som Katrin Åttarstøtter hever leikstjøtna. Filmeren hever veri av flere filmstøvnum ute i heime, og hever eisne vunne i ankrar virusløner. Det var vega, vi er atter i annakvalt.